Rockheim Hall of Fame, som ble etablert i 2011, har som mål å fremheve og hylle de viktigste navnene i norsk populærmusikk. Hvert år innlemmes nye artister som har hatt en betydelig og varig innflytelse. Bel Canto, Bjørn Eidsvåg og Røyksopp bauta i norsk populærmusikkhistorie, og fortsatt skapende aktuelle i en bransje som i konstant endring. Gjennom alle forandringene har disse artistene stått fjellstøtt. De har bevart sin unike stemme, utviklet seg og fortsatt å nå ut til nye generasjoner av lyttere. Det nettopp slike artister vi hedrer i Rockheim Hall of Fame, hvor Norges fremste artister og band innlemmes som en anerkjennelse av deres uerstattelige bidrag til norsk musikkhistorie. Takk for at dere beriker våre liv med deres kunst, og for at dere sterkere enn noensinne. Gratulerer så mye med denne velfortjente innlemmelsen i Rockheim Hall of Fame. Nå vi altså i Hall of Fame, da, mine damer og herrer. Gratulerer. Gratulerer. Ja. Veldig gratulerer, absolutt. Gratulerer. Veldig bra og velfortjent. Ja. En liten applaus for det. Royal clap. Veldig bra. Bjørn Eidsvåg har gjennom 6-10 år vært blant Norges aller mest markante artister og låtskrivere. Han albumdebuterte som ung teologistudent i 1976 og var i starten banebrytende i å oppheve grenser mellom tidligere atskilte musikkmiljø. På 1990-tallet ble Eidsvåg for alvor en av Norges aller største og mest folkekjære artister. I det nye årtusenet har han toppet både album- og singelliste, og har skrevet en rekke låter som blitt en del av den norske sangskatten. Jeg trenger å bestille deg, at du elsker meg. Den allsidige, prisvinnende og stadig aktuelle artisten dessuten en framtredende mediepersonlighet og har gjort stor innsats i å fremme norsk populærmusikk gjennom en rekke verv. Gjør sånn? Gjør sånn. Stemmer det? Siste jeg glad for at de tar med, for det sånn, det en slags verneplikt som jeg kjenner at jeg har gjort, og som jeg også, noe av det jeg veldig glad for at vi fikk til. Altså, aksept for populærmusikk i tonosystemet, for eksempel. Det var jo fraværende på grunn av sjangerinndeling, og det var såkalt seriøs musikk som fikk mesteparten av penger. Nei, men på vegne av oss som suller mer i pop enn noe annet, jeg vet ikke helt hvor vi så må man jo takke for det. Ja, men det hyggelig. Altså, som sagt, vi var en gjeng. Men vi fikk til ting, og det jeg stolt av. Det synes jeg vi fortjente. Vi kaltes jo tregrepsgjengen, altså litt sånn nedsettende innenfor noe systemet. Ja, denne tregrepsgjengen, den driter vi. Vi tar penger selv. Og det har det blitt en slutt på. Definitivt. Og det bra. Alle som driver musikk kanskje har vært inne på det her. Det bra fordi det vanskelig å få til? Det jo et spørsmål man kan spørre seg. Enten om det rent teknisk, altså noen som har funnet på en lur løsning, eller noen som veldig flink å traktere instrumentet sitt, eller synger på en veldig spesiell måte. Jeg håper ikke det misforstås det jeg sier, men det veldig viktig å se på sluttresultatet, og hvordan det treffer andre mennesker, og det jo det som gir musikken verdi. Vi trenger hverandre. Det vi ikke trenger liksom å se ned på sjanger. Det synes jeg vel heldigvis at vi litt forbi. Ja. Så jeg tror nok jeg alltid har hatt den interessen for musikk. Og så har det nok spilt en vesentlig rolle denne her
bedehus- og kirkebakgrunnen min, som dette var jo en del av som barn, fordi at mor og far hørte til det miljøet. Der var det musikken som var gøyest. Omgang med de rike og store. Men Jesus var blitt sendt av Gud, for ingen hadde Men det utslagsgivende og avgjørende for min del var nok denne her Beatles-bølgen, jeg får kalle det Beatles og Kings og Who og alle de britiske bandene som kom. Så verden ble større. Det kom mer luft inn i min verden. Og jeg fikk andre typer mennesker å identifisere meg med. Med gutter med langt hår og ungdom som gikk i demonstrasjonstog mot krig og atomvåpen og begynte da så smått rundt sånn 14-15, 16 og skrive protestsanger. Og da var det Dylan som var den store inspiratoren. Musikk, det var hobby. Og jeg husker da jeg ble veldig ivrig i musikk og drev med det stort sett hele tiden, så sa far at du må huske på det, Bjørn, at den gitaren kan gi deg mye glede, men du kan aldri leve av den. Han tok feil. Hvis jeg ber på mine kne, hvis jeg lover deg solskinn og strålende ved, hvis jeg gir deg alt du vil ha, vil du da bli glad? Vil du da bli glad? Hvis jeg lover å være snill, hvis du alltid får lov til å gjøre som du vil, hvis jeg gir deg alt du vil ha, vil du da bli glad? Altså, vi har jo vært to hele tiden, så jeg hadde bare lyst til å spørre deg om hvordan det eller hvis du skulle selge inn det å være en, som har liksom, det er ditt navn, det er du som bare end of the day må stå for det som er laget. Skulle du av og til ønske du var flere, så du kunne fordele litt sånn utover, eller hvordan er det? Jeg begynte sammen med en kompis. Vi var jo Len McCartney, som satt i kjeller og laget, han spilte piano og jeg spilte gitar, og laget musikk, og det var veldig gøy. Altså det jeg tenker tilbake, så er det liksom noe av det kjekkeste perioden av mitt liv. Å sitte og liksom bli overrasket over hvilke melodier vi får til. Liksom sånn, er det oss, er det vi som har laget det? Er det mulig? Liksom? Og den der fryden, og så sitter jeg i sånn der mursteins kjellerlokale og med klang og alt sånt. Vi holdt på timesvis. Og da var det gøy å være to. Men så begynte jeg å bli mer og mer sånn tekstorientert. Og da ble jeg jo mer bestemt på hvordan jeg ville ha det. Altså hvordan jeg mente at det skulle være. Og dette falt sammen med at jeg flyttet til Oslo og sånne ting. Og da syntes jeg det var deilig å være en. At det var mitt ansvar. Jeg ville ikke ha noe innblanding. Og så har det jo blitt litt mer sånn, nå er jeg ikke redd for innblanding. Jeg har noen ganger, eller ganske mange ganger, laget ting som jeg synes er fantastisk fint. Og får da respons fra folk som jeg har tillit til, om at det er det ikke. Altså sånn. Og da klinger det noen bedre. Ja, det kan nok stemme det. Og så omvendt. Jeg har laget ting som jeg kjenner, nei, dette er liksom ikke noe. Og så responsen utenfor, altså, dette er jo gull, dette må vi holde. Mine største hitter, Skyfri himmel, delvis mysteriet der, og sånne ting. Skyfri himmel var jeg imot skulle komme på plate, for jeg tenkte at den er for dyster, nei, det er ikke noe bra. Heldigvis så ga jeg meg på Skyfri himmel og mysteriet, så de ble spilt inn. Jeg er ikke lei meg for det. Det var ikke sånn det skulle være, det var ikke sånn det skulle bli. Først så er det da, husker vi justeringene vi gjorde der. Og det ble litt justert underveis. Det var da jeg tok gitaren og spilte Shalala. Det funket det.
55 minutter, det er det de har sagt. Ja. Men raskt. Litt tvil nå om det skal ta inn, ikke si det som det eller innlands. Hva har de best inne her nå? Hva passer best? Det blir veldig tvil. Det har ikke godt svar på. Nei. Vi holder oss til ikke si det. Ja. Jeg ble aldri ferdig med å stå bak sceneteppet eller på sidescenen, høre summinga ute i publikum. Vi forberedt, vi har kledd oss, vi har øvd, og så begynner musikken, og så vi i gang. Det. Jeg lurer nå på hvorfor var det ikke mer i det? Hvorfor når jeg kjenner det gode du gjør med meg? Det kan nesten virke som om jeg prøver å unngå det. Ja, for min del så er det verdens fineste jobb. Tenk å få oppleve det så voksen som jeg har blitt nå. Det er enormt. Det var der vi skulle gå av. Erfaringen min med å komme fra en hektisk turnéperiode og komme opp hit er at det tar noen dager før jeg finner liksom den roen inni meg som jeg ønsker å ha, hvor jeg ikke tenker på neste jobb, og ikke tenker på hva jeg bør gjøre for neste turné, eller at jeg skal skrive en sang og sånt, men bare jeg måtte la det komme når det kommer. Det koker jo når den er på turné. Masse folk, og det er jo sånn som vi vil ha det. Folk brøler og synger og holder på. Og så da, kontrasten. Helt stille, ikke en lyd. Verdien av å gå og bevege seg, lese. Her er det ikke noen hodetelefoner eller earplugs eller musikk. Her skal det ikke være det. Her skal det være stille. Tenke så bra, vet du, når det er stille. Får gode ideer. Eller i hvert fall ideer. Billedkunstner av meg som het Kjell Nupen, som dessverre har gått bort. Som er så ufattelig glad i det han har laget. Og vi ble gode venner. Og han sa til meg en gang, altså han hørte på mitt stoff, jeg presenterte nye ting for han, og jeg var med i atelieret hans og så på ting, så det var så lett å snakke sammen, for det var to helt ulike kunstarter. Jeg tror det første gangen Kjell var veldig på med at du må våge å kalle deg selv en kunstner. Du er nødt for å våge det. Du vet at mange ganger så er du det ikke, men du må kalle det det, for du må ha noe å strekke det etter. Altså, sånn, ja, ok, sammen med deg så kan jeg våge å kalle meg en kunstner. Men han sa noen av de greiene jeg presterte for han også, så sier jeg, dette er litt flaut, men hør nå på det. Og da sa han også at, Bjørn, vi er nødt for å våge det banale for å kunne noen ganger touche det geniale. Det synes jeg er en lett setning på en måte, men det er en ganske bra setning. Og da må man av og til sette forfengeligheten på spill. Våge å tabbe det ut litt og finne det feil lyd, feil instrumentering, og ja, hva det måtte være. Så det å høre nye versjoner av mine låter, som jeg da fikk anledning til, særlig etter hver gang vi møtes, og i hver gang vi møtes, har vært en voldsom inspirasjon. Da ser jeg det som gått opp for meg at popmusikk er ferskvare. Og å ha da samarbeid med unge produsenter som jeg spiller ball med her, det er en drivkraft. Altså, for det er så gøy. Det er nesten sånn det får nå gå så det vil. For nå har jeg det nesten like gøy som jeg hadde da jeg begynte med å skrive ting. Og jeg tenker, det får jeg da bruke.
Ringnals handler om det pinlige ved å miste maska. Altså, du tror om deg selv at dette får jeg til, jeg er bedre menneske enn dette her, og så rakner det helt. Og så blir du flau og lei deg, og ja, forfengeligheten din ute å kjøre. Så prøve å ta seg sammen igjen, og prøve at til neste gang så skal det bli en helt annen sving over det. Og alt kommer til alt. Så det ikke sikkert at det blir det. For kanskje du er bare sånn. Altså det noe med at det perfekte finnes ikke, og ufeilbarlige ingen av oss. Så derfor så han litt flau på slutten at han driver og holder på med dette her. Sikra med kontroll. Tror du jeg var stemte du med grei kontakt med moll. Så blir jeg spist opp innenfra av en hunger uten navn, og jeg mister all anstendighet for å få dekt et ukjent savn. Jeg lager uro, sier meg, jeg jager vinden. Jeg vil høyere opp, men stopp ikke på toppen av tinden. Så går jeg her og sturer i selvmedlidenhet, for jeg ikke har levd opp til min innbilte verdighet. Og jeg synes jeg patetisk, selvopptatt og dum. Så jeg lærer nye triks for å bli bedre til å late som om. Jeg lager det uro, sier meg, jeg jager vinden. Jeg vil høyere opp, men stopp ikke på toppen av tinden. Jeg svever i et område mellom helvete og himmel. Tung og trist, men vektløs. Turbulensen gjør meg svimmel. Jeg vil høyere opp, men stopp ikke på toppen av tinden. Svein Berge og Torbjørn Brundtland var fra
1990-tallet sentrale i elektronikamiljøet i Tromsø. Det var imidlertid i Bergen som duoen Røyksopp. De skulle bli en del av de aller største musikkeksportene i norsk populærmusikks historie. Albumdebuten Melody AM fra 2001 toppet norske salgslister og gjorde også suksess internasjonalt. Röyksopp's album Melody AM is one of the best records ever made. Thank you, goodbye. Gruppa har siden den gangen vært et ledende elektronikaband med suksess i USA, Asia og Europa. Røyksopp har samarbeidet med en lang rekke internasjonale artister og står bak oppsiktsvekkende og prisvinnende musikkvideoer. Musikken er hyppig brukt i reklamefilmer, videospill og TV-programmer, og til sammen har duoen vært med på å prege lydsporet til menneskers liv verden over. Jesus. Yeah. Men det er... Takk skal du ha. Det er bare hyggelig. Dette er altså juryen sin, hva skal vi si, sin forklaring, begrunnelse. Ja. Hvis vi skal være veldig spesifikk, så er det vel i 87, tror jeg, at vi begynner. Noen spilte fotball, noen sparket et stykke busskur og telefonkiosker. Vi synes det var gøy å drive og trykke på synter. Ja. Men jeg tror ikke det var sånn her tiltenkt at liksom, dette skal bli en levevei, og det er dette vi skal gjøre. Og så var det litt tilfeldig at vi traff hverandre i det hele tatt, i og med at man treffer hverandre for hvordan man er inndelt i klasser og skoler, og kjenner en kompis som har gått i klasse, og så blir det de konstellasjonene der. Så har jeg noen gang spurt meg hva som hadde skjedd hvis vi ikke hadde møttes. Ja. Hvis jeg hadde bare plassert i en annen klasse eller noe sånt. Ja, ja. Så det er ganske vanvittig å tenke på, at alt dette skjedde fordi... Hadde du spilt fotball eller drevet med musikk? Liksom? Ja. Eller herverk, som du drev på med mye. Ja. Det var mer tid til her. Kunne hatt en enda bedre karriere innen det. Ja. En alternativ karriere. Svein har jo sine ting han liker musikalsk, og jeg har mine som ikke kanskje er helt samkjørt. Der vi skinner er liksom på en måte der vi samarbeider best. Og det ble klart for oss ganske tidlig. Så det har vi forsøkt å holde på så mye som mulig. Så må man jo si at vennskap også, som barn oppstår jo i det at man har altså, felles interesse, og man ser verden nok så likt. Det er ikke sånn at vi kom sammen altså, for å lage et band eller prosjekt i lag. Vi kom sammen fordi vi liker å være i hverandres selskap. Det beste med å være to, ja, det er jo mangt, vil jeg si. Det er jo det at du har noen å være sammen med altså når vi reiser rundt og alle disse tingene her. Og så har man det når man sitter i studio eller sånt, og skal lage et eller annet, en låt. Så er det jo veldig greit å ha en person som du stoler på. Og igjen, jeg stoler jo på Torbjørn, for jeg vet han er 100% ærlig. Og dette med ego, det er jo noe vi, selv om vi har det begge to, så legger vi det igjen utenfor døren når vi går inn der inne. Der er et felles ønske om å gjøre det beste ut av det vi jobber med. Så jeg tenker rent kreativt, det er bare fordeler å være to, tenker jeg. Ja, for det er jo ofte at hvis man sitter alene mye, så kan man jo skusle bort gode ideer også. Hvis man er to, så husker gjerne den andre hva var tanken her? La oss holde på det. Og hvis det er sånn sett, så kan det også hjelpe. Men det er sånn at jeg tror det første vi gjorde var i gymsalen på ungdomsskolen. For hele skolen i 1988 må ha vært da. Ja. Hvor vi spilte egenkomponert musikk med vekslende hell, som det heter. Ja. For da var det sånn at alle andre i Tromsø på det tidspunktet, de spilte jo rock. Det var rock som var greia, og det er helt fint. Så det var mye Smoke on the Water og disse låtene her. Og så nå kommer det 4 rare gutter som skal spille sin selvkomponerte elektroniske musikk for dere. Igjen til vekslende hell. Men vi gjorde det. Så det tror jeg er den første konserten vi hadde i gymsalen på ungdomsskolen i Tromsø. Så drømmen var på en måte å holde på gutterommet eller i studio, egentlig. Altså bare lage musikk, sende det ut, ikke stå på scenen. Ja, altså nysgjerrighet for hvordan man får til å uttrykke seg. Og jeg tror egentlig ikke det var nødvendigvis en sånn enorm interesse for at det måtte være elektronisk. At det er litt sånn... Det var egentlig bare mer det, enda enklere enn det. Vi likte de lydene som
kunne lages, og veldig mye sånn hvorfor fordi det så bra til. Hva det som skjer her? Og, for det snakket til oss på en måte som ingen annen musikk gjorde. Så det var liksom ikke en idé om at nei, vi skal lage elektronisk musikk. En litt sånn, kan man skal si, bestemthet der. Det var det som et dogme, liksom. Nei. Det var ikke et bestemt dogme som var opplest, jeg vet det. Men og i tillegg så det jo denne klubbkulturen som jo startet på 80-tallet, eller på sent på 80-tallet, og DJ-kultur og sånt, som vi jo var veldig opptatt av. Og dette med den, hva skal man si, litt ansiktsløse musikken, det passer nok til to nok så innadvendte karer. Altså ideen om at vi kan skjule oss litt. Og den tanken om at vi kan jo faktisk sitte på gutterommet og lage musikk, og få det utgitt i den store verden, kom jo via den gjengen her, så Anneli, Nils og Geir, og Per Martinsen også, som vi da ser går forbi, hvis man kan si det sånn, da forbi utenfor hovedstaden, og går direkte til det europeiske kontinentet, altså Belgia og Tyskland og England, som var foregangs, og Frankrike, som var foregangslandet i forhold til det der vi ville være. Hvis vi går på den Røyksopp-utgivelsen Melodi EM, så jo Anneli en stor etablert artist. Vi jo de her to folkene her. Så det at hun da sier, ja, men klart jeg skal være med og jobbe på det prosjektet her, sier ganske mye, tenker jeg. Sånn at de har betydd utrolig mye, sånn totalt sett, med å rett og slett hjelpe oss og vise vei. Og bruke tid på to kvisete, gustengule tenåringer. De gangene vi har vært så heldige å treffe de som var essensielle i våre formative år, altså Kraftwerk, Depeche Mode, Jean-Michel Jarre, Vangelis og så videre, alle de som drev med synt på 70-tallet, som vi hørte på når vi var barn, altså barnehage, barneskole. Og da blir det jo litt sånn, tenk man kunne vise dette til den 10 år gamle Svein eller Torbjørn, at du skal treffe alle idolene dine flere ganger. Så jo det hadde sikkert frontalloben til både Torbjørn og strukket, tenker jeg, hvis det hadde skjedd. Jeg tror ikke vi måler suksess da, helt på den måten som jeg tror en del andre som står utenfor gjør det. Altså, det vil jo gjerne være finansielt og streamingtall og sånt. Og da har vi oppriktig aldri vært spesielt interessert i. Kan dere huske en episode da hvor dere innså for første gang at wow, vi blitt popstjerner? Vi har ikke innsett det. Vi har aldri innsett noe sånt. Vi kommer aldri til å innse det heller. Det vi har drivet på med jo den musikktingen. Vi har ikke suttet oss ned og gjort oss opp noen sånne kjempestore tanker om markedsføring og sånt. Det ting som kommer nå, fordi at man ser at man der. Sant? Det det alle rundt oss vil. Det det omtrent dere vil med at dere sitter her. At vi et fenomen som dere har et potensial her. Det jo knappest en drivkraft, altså det at man skal... Det var ikke sånn at vi møttes i 88 og liksom, hei, jeg heter Svein, hva sier du om å gå forbi AHA på Billboard-lista? Altså, det har aldri vært en ambisjon eller noe som helst, men en fin bonus da på reisa, bare for å være litt svulstig. Og så tenker jeg at så lenge vi har en liten sånn fanbase som klarer å som viser nok interesse til at vi kan fortsette, så jo det som den store belønningen da. Det vel egentlig det som høydepunktet, at man får lov til og kan ha det privilegiet at man kan lage musikk, være kreativ og ha noen som interessert i det man holder på med. Det synes jeg helt oppriktig det største. Så jeg vil si at høydepunktet det nå, rett og slett. Vi her i Aten nå for å spille en konsert på en festival som heter Primer, og vi har en idé om at dette kommer til å bli veldig gøy.
Ja, jeg husker at jeg møtte deg i Storgata, deg og Kolbjørn. Det er jo Da veldig var gøy. dere 12 år. Det er Dere helt skulle riktig. ha autografen min. Og det her er... Og da hadde dere allerede begynt å spille sammen da, for det husker jeg, for jeg kjente jo pappaen til Kolbjørn. Så jeg husker dette veldig godt, og jeg er jo, og i hvert fall da var han veldig genert og innadvendt herre, og Kolbjørn var jo diametralt motsatt. Veldig, her er verden og her er jeg. Ja. Så han var liksom, kom igjen, vi går bort, så vi gikk jo etter det i Storgata. Jeg husker det. Jeg husker det. Og så er det jo, jeg står sikkert 5 meter bak han når vi spør, men Ja. så det stemmer det. Jeg husker det, for da tenkte jeg, wow, Ja. liksom. Jeg tror det var første autografen ever signet. Vi levde lenge på det. Ja, men det er veldig bra, og det er sannsynligvis den eneste autografen jeg har bedt om noen gang, tror jeg. Det er faktisk sant. Og... Har du den fortsatt? Jeg har lyst til å si ja, men kanskje. Se her. Her er dere. Her er dere. Belcanto. Andre drekkere, Nils Johansen og Geir Jensen startet Belcanto i Tromsø på midten av 1980-tallet. Med et særegent lydbilde preget av synthesizere, programmering og drekkers unike vokaluttrykk, vakte de raskt internasjonal interesse. Jensen forlot gruppa i 1990 og ble på egen hånd en fremtredende internasjonal elektronikapioner. Som duo utvidet Belcanto det sjangeroverskrudende uttrykket og fikk sitt kommersielle gjennombrudd med tredje albumet Shimmering Warm and Bright i 1992. Gjennom hele karrieren har de vært i stadig musikalsk utvikling. Både sammen og hver for seg bidro gruppa til utviklingen av flere sjangere i norsk populærmusikk, og som forbilder la de grunnsteinen for det norske elektronisk musikk-eventyret. Oi, i verden. Der er dere. Der er det. Vi la grunnstein. Ja, det må jo i hvert fall jeg være enig i. Ja, definitivt. Ja. Uten dere hadde ikke vi drevet på. Det er Ja, Nils, overbevist om. gratulerer. Ja, gratulerer tilbake. Ja, vi hører dere si det. Ja. Du tror ikke på det? Nei. Jo da. Nei, det er jo sånn. Man må jo ha noen å strekke seg etter, holdt jeg på å si, og som treffer en også. At vi blir veldig sånn stolt av akkurat det der, når man ser hva som kommer da i sommeren. For da føler man jo liksom at man har vært med på å lage litt av, altså sånn her at man har en sånn liten fot, en liten aksje etter at sånn Ja, jeg husker det første møtet med Nils og Geir. Det var egentlig en kassett som jeg fikk høre da, med demoopptak fra Nils og Geir. Da husker jeg at det første jeg tenkte var bare, oi, det her er en DX7. De her guttene, de var seriøse, for at hvis de hadde hatt råd til å kjøpe seg en DX7, da skulle de satse. Men da skulle jeg hjem da, så skulle jeg lage sangmelodi til det. Måten jeg forstod at jeg hadde bestått den testen på, det var for at vi øvde på Nils sitt ungdomsrom, og det stod en sånn stor stålampe i hjørnet. Så eneste måten jeg skjønte at jeg hadde bestått den testen på, det var det at han Geir sa, nei, kanskje vi skal ta ut den der stålampa, så det blir plass til deg i hjørnet. Vi ville ut med musikken, og det var så viktig for oss at hvis ikke vi fikk noe avtale i utlandet og måtte nøye oss med en platekontrakt i Norge, så ville vi heller finne på noe annet å gjøre, legge ned bandet. Og jeg tror det å være fra liksom en sånn utpost, kan man si da, Tromsø, altså, men være fra de omgivelsene vi har her, og liksom, du har lyst til å på en måte nå litt lenger ut enn bare til neste naboby. Det har noe med det vi drømmer om, og det som er av musikk, hva vi hører på. Så vi spilte jo inn den første plata mens jeg gikk siste året på videregående. Og når jeg var skoleferdig, så da tok vi jo første fly til Brussel. Og bodde der nærmest i 2 år. Vi spilte inn, de turnerte, gjorde mange turnéer rundt omkring hele tiden. Det var liksom det vi levde av. Ja, og jeg glemte å søke Tono-stipend, så jeg var blakk mens du og Geir hadde penger. Så det var sånn klassiker. Ja. Nei, det var helt... Men da sendte de oss bare ut på noen spillerunde, og så spilte vi inn andre plater da, Birds of Passage, også i det samme studio på nattestid.
Ja, jeg hadde ikke plass å bo en periode også, sånn at jeg bodde egentlig, altså på kvelden, jeg kjente han teknikeren som hele tiden jobbet i det studio, han Gilles. Ja. Sånn at da pleide jeg altså å spise middag med han, og så pleide jeg altså å sove på sofaen ute i loungen da på natta mens han mikset andre ting og sånt. Og så, så det var ganske heftig, og jeg tror at det gikk i hvert fall opp for foreldrene mine at det her var kanskje ikke så glamorøst. Det mange ting som dere har gjort som har influert veldig mange, inkludert oss. En ting jeg har lyst til å trekke frem, som både kommer fra sangen og fra det instrumentelle, den følelsen av natur. Den åpenheten, de lange siktlinjene som der vi vokst opp. Det skjer noe veldig, veldig interessant når man kombinerer det med liksom tørre trommelyder som egentlig kommer fra mye mer sånn industri, den type lyd. Den kombinasjonen der liksom, den gull. For at det var ingen vits for oss å så etterligne et engelsk band. For vi bodde ikke i England, eller etterligne hiphop fra Bronx. Så vi var veldig opptatt av at hvis vi skal gjøre oss bemerket, så må vi liksom være tro mot oss selv, og gjøre det, lage den musikken som snakker til oss. Og det jeg skjønte i ettertid, det var det at jeg ble rett og slett rekruttert til et slags dogmeband. 9 seconds before her victory. Og vi er selvfølgelig også veldig influert av samisk musikk. Nesten flasket opp på det. Så vi har bare liksom puttet ting inn i det, i den smeltedigelen der da. Og hele tiden har det her fantastiske utgangspunkt i at vi vet aldri hva vi skal lage, men vi skal bare lage noe vi ikke har gjort før. Det på en måte de forutsetningene vi setter oss når vi skal skrive en låt. De skal synge der igjen. Bombay, det jo altså det litt morsomt for at det klippet fra når jeg var 17 år og ble intervjuet, så ble jeg jo spurt om jeg hadde liksom fått popstjernenykker og sånt, og så sier jeg jo, og det var jo egentlig før vi hadde begynt å turnere, og så sier jeg jo helt sånn intuitivt at nei, det er ingenting å få nykker av, fordi at folk skjønner ikke hva du har opplevd. I og med at vi har vært i Brussel, og vært der nede, og jeg har fått en oppfattelsen av at det var skikkelig jobbing. Det var ikke noe sånn her, ja, sløvt eller noe. Så har jeg også holdt meg på jorda, for å si det sånn. Det er ingen grunn til å fyke opp i lufta i det hele tatt. For at uansett så kan ikke folk forestille seg hvordan det var, så det er ingen vits å gå rundt og leke Madonna. For folk vil ikke forstå det. Og jeg forstår heller ikke hvorfor jeg skulle gjøre det. Da hadde vi allerede opplevd mye, og jeg kjente jo på det der med at det ikke var noe vits å komme tilbake til skolebenken og forklare det her. Og når vi bodde i Brussel, så leste jeg boka Landstryker av Knut Hamsun, og jeg kjente meg veldig fort igjen i han da, for at han er jo en sjømann og kommer tilbake til den lille bygda si i Nord-Norge og skryter av at han har vært i det ville Indien, og det er så vilt alt det han sier, at det er ingen som tror på det. Og så det også noe som heter The Indian Rope Trick, som jeg leste meg opp på, som sånn fakirtriks. Så det liksom det at jeg liksom manifesterer August og forteller at jeg har faktisk opplevd det her. Jeg har sett liksom noen klatre opp et tau, rett opp i himmelen, og det kommer lemma ned. I've been to Bombay, yeah, yeah, yeah. I've seen what a man can do. He climbs up a straight rope right up to the clear full moon. And boom, he is gone. Yeah, heaven is not that far. And limbs from a body are falling down on the ground. Gee, it must be hard to do. Yes, it is true. Yes, it is true. Belong to orangutan or
with him too. And boom, he's gone to heaven. He's mighty, dead, mighty, mighty. Must be some kind of girl. He's out of orbit, it seems. As if they're all once held by one of the gods. One of the gods was so tight. But when the elephants cross, they wobbly wob, wobbly wob, wob, wobbly wob, wob. I've been to Bombay, yeah. I've been to Bombay, yeah. In my youth, my wild youth. I've been to Bombay, yeah. I've been to Bombay, yeah. In my youth, that I am. Your honey, yeah, And boom, he's gone to heaven. He's mighty, dead and mighty, mighty. Must be some kind of girl. He's out of orbit, out of orbit. The coward early bird. He never came down, never came down. He must have gone to heaven and out of orbit, out of orbit. Jeg kjøpte den her i 1987. Sånn type 10 000 kroner. Det var jo ganske mye penger da. Du spiller inn det du skal. Enten legger det inn, altså MIDI. Det er jo ikke noe sånn harddisk-recording. Så du på en måte styrer trommemaskiner, små synter, bassganger og alt det du ikke rekker å spille selv. Jeg tror jeg brukte den frem til 2002. Jeg tror, ja, da sluttet jeg. Da begynte jeg å turnere med en Mac. Men det var litt, jeg synes det var litt nedtur, for at det var... Jeg liker bare ikke... Det her sto og jobbet av seg selv. Det er, det er bare sånn keypad som du kan trykke. Så det går veldig hard i fingrene. Selv nå, sånn mange, mange år etterpå, så jeg skulle på å begynne å jobbe, så bare... Så den stolte jeg på. Det hender jo at det går en dag uten at jeg setter meg ned her og i hvert fall spiller litt. Så det er veldig sånn fin plass å sitte og skape ting. Det har bestandig vært sånn veldig visuelt for meg å jobbe med Nils og synta og alt det. Særlig synta åpne det. Det gjorde for meg når jeg var 11 år og hørte Orchestral Maneuvers in the Dark første gangen. Det bare rant tårene. Ja. Jeg tror det var en av de kontaktpunktene vi også hadde når vi som små møtes. Kanskje ikke så veldig artikkulert som jeg nå skal prøve å gjøre det, men det at man... Altså, vi er jo barn av 70-tallet, og vi var veldig opptatt av det som fantes rundt oss, som du sier, naturen og stjerne og nordlys og alt det her som vi så, og snøen og alt det her, som jo høres litt sånn pompøst og New Age ut, men det ligger jo der. Man kan ikke unngå å se det. Og så hadde man liksom de tingene som Star Wars og sånne type ting, og verdensrom og laser og tjo, og alle disse lydene som fantes i det universet. Og så var vi jo begge to som barn interessert av, hva skal man si, tradisjonelle musikkinstrumenter, altså tromme, piano, gitar og Beatles og alt det her. Men det, man forstod liksom den mekanismen, altså den gitaren vi hadde hjemme, når jeg er sånn, så det var den lyden.
Men når man da hørte for eksempel Kraftwerk og de lydene som fantes der, så var det så non-spesifikt. Så det appellerte voldsomt til fantasien. Og jeg tror det er jo noe Torbjørn og jeg har til felles, at vi er veldig glad i å nøre opp under alt som har med fantasi og undring å gjøre. Så derfor tror jeg det ble Synt og Nordlys og Stjerne og Star Wars, og alt det her ble en slags amalgam som gjorde at det ble som det ble. For det her var god næring for undring og fantasi, rett og slett. Jeg tenker at det føles veldig bra å være tilbake i en sånn... Vi har gjort noen spredte konserter, men vi er tilbake i en sånn turné-steam igjen. Jeg må pusse tennene. Altså, det er iskaldt på scenen, så vi står og fryser. Alle har med seg sommerklær. Men det er bra. Det er kjempebra. Det er veldig artig, for jeg har spilt på Bukta mange ganger. Altså både solo og belcanto, og hver gang så er det sol. Men det er vind. Det er masse vind. Havskodd og vind. Nei, det blir jo heftig da. Det er jo masse kjentfolk. Broderen og venner og alle. Jeg bor jo rett her oppe i høgget, så det er jo litt artig. Jeg kommer til å tenke masse på bikkja mi. Han står i hagen og hører meg. Det blir bra. Det blir bra. Det lover kjempebra. Ja, det gjør det. Absolutt, det blir kult. Jeg kan være ødelagt liksom rett før. Jeg kan være på grensa til å begynne å gråte, for jeg synes så synd på meg selv, altså av nervøsitet. Men så kommer jeg opp der, og så bare, nei, det her liker jeg jo faktisk å gjøre. Og det å kunne liksom få dele disse vanvittige, fine tekstene og melodiene og flott band, og alle på scenen koser seg med musikken, så jeg tror det smitter veldig over. Men jeg må si at jeg lar meg aldri stoppe å bli forundret over musikken vår. Bare sånn, hæ? Det er liksom... Jeg synes det er fantastisk å få lov til å være en del av det. Vel, altså jeg har lyst til å si at jeg synes dette er en ære. Ja. Det er liksom, hver gang vi møtes, rørt. Jeg synes det er stas. Ja. Jeg synes det er stas å være her sammen med dere, og veldig stas å høre på hvordan en jobber med musikk, og jeg leser det som kjærlighet til yrket vårt, det dere snakker om. Man ble rørt. Det er rørt. Ja. Det var utrolig fint sagt. Jeg tror ikke jeg har noe å følge opp med, for det var så bra. På det personlige plan så synes jeg at det er veldig stas at vi kan sitte her i såpass fettert og fint selskap, og at man har det fellespunktet da, som er den forkjærligheten for musikk som jo driver oss alle sammen. Det føles mange ganger ensomt å være sånn musikkartist, fordi at man ser jo selvfølgelig den gjengen man jobber med, men akkurat det der å møte andre som holder på, det er liksom, man møter jo av og til, men det er for sjeldent. Nå er vi altså i Hall of Fame da, mine damer og herrer. Gratulerer. Gratulerer. Ja. Gratulerer. Gratulerer. Veldig bra og velfortjent. En liten applaus. Royal clap. Veldig bra.